Og helt fra første stund var det slik at 1. mai skulle være en festdag, en kampdag og et symbol på arbeiderbevegelsens styrke. Kampsaken kom først opp i Frankrike på 8-timers dag i 1888. Det var ved den første internasjonale kongressen i 1866 at kravet 8-timers dag ble formulert. Og det var i USA at den dagen 1. mai ble valgt, og det var det samme kravet og samme sak den gang, 8-timers dagen. Og det ble beskrevet den gangen slik: det er den eneste festdag i verden som viet menneskehetens framtid. Dette er ingen minnesdag. Og det har vært mange kamper mellom tidene når det gjelder 1. mai. Og vi må bare si at vi opplever akkurat nå, i vår nærhet i kommunen, en alvorlig sak. Ideos legger fram plan om å stoppe en fabrikk med 150 ansatte. Så er det ikke langt tilbake, så ble en annen fabrikk stoppet. Det er snakk om altså til sammen 270 arbeidsplasser i Bamble. Det er en alvorlig sak for Bamble kommune. Og vi som parti ønsker oss en vekst i næring og en vekst i bosetting. Og da får vi noen utfordringer i forhold til det. Og etter at Bamble virkelig stod opp på talerstolen og sa sin mening og hadde reale gode saker. Det er viktig for fremtiden. Vi har fortsatt å se på kraftstormen. Å bevare den skolen er viktig for oss. Det har vi demonstrert i demonstrasjonstog i dag. Og den må vi stå på også videre. Når det først kommer opp, som en sak, så skal man ikke i denne runden føle seg trygg. Man skal alltid være obs på at den skal komme tilbake. De rene og ranke, de faste og sterke menn, de som har tålmod og vilje og aldri i livet går hen og selger min store tanke, men kjemper til døden for den. De kolde og kloke som kjenner min virkelighet bedre enn mange som sier de tror, trenger jeg noen som vet. Intet er mer som skrift i sand enn løfter om kjærlighet. Nei, de bittre og steile som ikke har frykt i sitt blikk. Gi meg de gudløse stolte som ikke har trang til mystikk, men dristig vil skape en himmel her efter sin egen skikk. Gratulerer med dagen. 1. mai er arbeidernes internasjonale solidaritetsdag. Vi skal stå samlet for en bedre verden på alle måter. Ikke bare for de rike, men for alle. Møter hver seier, hvert nederlag, med det samme så mye smil. Ja, gi meg de beste blant dere, og jeg skal gi dere alt. Ingen kan vite for seieren er min, hvor meget det virkelig gjaldt.